Tusen takk. Takk for invitasjonen, Lars. Vi har hatt et samarbeid i anledning veiledning på forskriften, så hyggelig å være her. Jeg er spesialrådgiver på NVE, beredskapsseksjonen, og snakker litt om regulatoriske krav og innfrielsen av disse. Og kraftberedskapsforskriften har mange krav, og da er jo spørsmålet, hvor skal en starte med å sikre den digitale stasjonen? Og et spørsmål som en kan stille seg helt sånn i starten, det er om den digitale stasjonen er klassifisert eller inngår i et klassifisert system. Og i kraftberedskapsforskriften, kapittel 5, er det jo angitt konkrete kriterier for klassifisering i ulike nivå. Og da har jeg bare tatt med eksempelet på klasse 1 transformatorstasjon over 10 MVA. Og hvis det er da klassifisert stasjon, så sier da KBF, altså kraftberedskapsforskriften, paragraf 5-3, om sikring av klassifiserte anlegg, at alle klassifiserte anlegg skal prosjekteres, plasseres, utføres, utrustes, sikres, driftes og holdes i en slik stand at risiko for skade, havari og funksjonssvikt og andre uønskede hendelser og handlinger blir minst mulig. Merk dere blir minst mulig. Dette her er det samfunnsmessige hensynet. I et rent bedriftsøkonomisk hensyn så kan en jo styre risiko utifra hensynet til kun virksomheter, men kraftforsyning er utrolig viktig for driften av samfunnet, så derfor så har vi også et krav som er sånn at vi skal jobbe for at risikoen blir minst mulig. Det neste spørsmålet en kan stille seg er, hvordan gjør en da risikovurdering? Og i KBF paragraf 2-3 så står det noe om risikovurdering. Og der står det at KBO-enheten skal gjennomføre risikovurdering knyttet til ekstraordinære forhold. Og ekstraordinære forhold, det er jo ekstremvær, terror, sabotasje, krig og lignende. Vurderingene skal ha et slikt omfang at enheten kan identifisere risiko og sårbarhet ved alle funksjoner, anlegg og tiltak av betydning for å oppfylle kravene i forskriften. Og vurderingene skal minimum gjennomgås årlig og oppdateres ved behov. Som jeg nevnte innledningsvis, så har vi jo da samarbeid med NEC, og i fjor kom da resultatet under paragrafen som da stiller krav om risikovurdering med henvisning til en rekke NEC-standarder. Og i forskriften om det andre krav, så, eller i veiledningen til forskriften om det andre krav, så er det da henvist til eksempelvis disse her standardene som har vært nevnt tidligere i dette webinaret. En kan jo også stille et spørsmål uavhengig av klasse på for eksempel en digital stasjon. Hvilke krav gjelder da? Og da er det jo da disse her kravene som er knyttet til driftskontrollsystemet. Og det sier da at virksomheten med driftskontrollsystem skal sørge for at disse her til et hver tid virker etter sin hensikt. Tenk litt på det, hva det egentlig betyr. Det skal altså fungere. Og så skal den også beskytte driftskontrollsystemet mot alle typer uønskede hendelser. Nå er det jo greit å se litt på hva er egentlig driftskontrollsystem, hva er inkludert. Og jeg tenker det at ja, lokalkontrollanlegg er inkludert, og digital stasjon er også inkludert. For driftskontrollsystem omfatter driftssentraler, utstyr, nettverk, datarom, sambandsanlegg og øvrige anlegg og rom, system og komponenter som ivaretar driftskontrollfunksjoner.
Og hvis den da går litt lenger ned, så ser den på hva driftskontrollfunksjoner er. Det er jo det alle organisatoriske, administrative og tekniske tiltak for å overvåke, styre og beskytte anlegg i kraftforsyninga. Og jeg har streket under overvåke, styre og beskytte. Det er jo nettopp tema som har vært oppe her i webinaret når det gjelder digital stasjon. Digital stasjon gir helt andre muligheter til å overvåke. Styring kan skje ved hjelp av digitale signaler, og beskyttelse er viktig. Så har jeg tatt med siste òg at det tillates ikke at eksterne leverandører som ikke er KBO-enhet, KBO er altså kraftforsyningens beredskapsorganisasjon, det er alle de som har klassifiserte anlegg, eller som NVE har fattet vedtak på, utfører driftskontrollfunksjoner i nettanlegg eller produksjonsanlegg. Kraftsensitiv informasjon er jo også viktig å være klar over. Vi som jobber på NVE, vi har jo masse kontakt med bransjen, og vi ser jo det at det er veldig varierende forståelse for kraftsensitiv informasjon. Men det er altså da spesifikke og inngående opplysninger om kraftforsyninger som kan brukes til å skade anlegg, system eller annet, eller påvirke funksjoner som har betydning for kraftforsyninger, altså herunder alle system som ivaretar viktige driftskontrollfunksjoner. Så da er det jo plutselig også viktig å tenke på den informasjonen den formidler og etter hvert om digitale stasjoner, og da er det jo snakk om å formidle den type informasjon til værmannsen, og i hvilken grad den informasjonen som blir formidlet kan betraktes som kraftsensitiv. Og med digital stasjon så blir det jo et annet bilde over dataflyten. Det har jo også vært presentert her i dag. Og når det gjelder kraftsensitiv informasjon, så er det jo viktig å identifisere hva det er for noe, og hvem som er rettmessige brukere. Og det er jo da energiloven paragraf 9-3 som stiller krav om å identifisere hva som er kraftsensitiv informasjon, og hvor den befinner seg, og hvem som har tilgang. Jeg tok med dette her fordi at på en rekke områder i samfunnet så er det ved bruk av digitale system og mer sensorikk muligheter for leverandører og samtidsovervåke, og det er snakk om å bygge digitale tvillinger og så videre. Så ha det litt grann det i mente hvis dere går i gang med sånne prosjekt. For kraftsensitiv informasjon er underlagt krav til beskyttelse, avskjerming og tilgangskontroll. Og det er da paragraf 6-3. Den sier da at virksomheter som har eller behandler kraftsensitiv informasjon skal etablere, opprettholde og videreutvikle system og rutiner for effektiv avskjerming, beskyttelse og tilgangskontroll for kraftsensitiv informasjon. Beskyttelse skal omfatte tiltak mot avlytting og manipulering fra uvedkommende. Så kan jeg da stille spørsmål om det er andre krav til digital stasjon eller til en analog stasjon. Og da er jo svaret på en måte ja, og det er krav som kom i 2019. Krav til å sikre digitale informasjonssystem. Og en digital stasjon er jo også et digitalt informasjonssystem. Dette her utgjør på en måte grunnsikringen i sikring av digitaliseringen i kraftforsyningen. Virksomheten skal sikre digitale informasjonssystem slik at konfidensialitet, integritet og tilgjengelighet blir ivaretatt. Det var oppe tema dette her med tidssynkronisering og integritet i tidsdata, for eksempel, er jo da en viktig greie.
Det er den enkelte virksomhets ansvar å planlegge, gjennomføre og vedlikeholde sikringstiltak etter det digitale informasjonssystemets type, oppbygging og funksjon. Det er selvfølgelig litt annet å sikre digitale system i en Office 365-løsning eller i en digital stasjon. Og virksomheten skal ha en grunnsikring for digitale informasjonssystem i henhold til anerkjente standarder og normer. Og det som vi da gjorde i 2019, da fikk vi nye krav som bygger på Nasjonal sikkerhetsmyndighets grunnprinsipp for IKT-sikkerhet. Og de grunnprinsippene, de har veldig masse til felles med andre internasjonale standarder, både ISO-standard og NIST-standarder, og god praksis på IKT-sikkerhet. Disse grunnprinsippene, de stiller for eksempel, eller gir da råd om sikkerhetsmål innenfor å identifisere og dokumentere system og oversikt, og sikre systemet og oppdagelsesevne, og kunne håndtere og gjenopprette system etter en feil eller etter et cyberangrep. Og i tillegg til disse her kravene som bygger på NSMs grunnprinsipp, så valgte vi å framheve risikovurdering av digitale system, sikkerhet i forhold til tjenesteutsetting, og det kom fordi at vi så at tjenesteutsetting i en del tilfelle medførte en reduksjon av sikkerhetsnivået. Og til slutt så la vi også inn et krav til sikkerhetsrevisjon. Noe med dette bildet her av NSMs grunnprinsipp for IKT-sikkerhet. Her ser dere litt mer i praksis hva som inngår. Det første, identifisere og kartlegge. Det er veldig viktig også å forstå det systemet du skal beskytte. Og vi er helt på linje med siste taler i dag om tverrfaglig kompetanse. Det er veldig, veldig viktig. Hvis ikke du har oversikt, hvis ikke du forstår funksjonene, teknologien og dataflyt, så er det veldig vanskelig både å gjøre risikovurdering og det å beskytte systemet. Så den første bolken handler jo om tiltak som bidrar til å ha den oversikten. Bolk nummer to handler om å beskytte og opprettholde sikkerhetsnivået. Her ser dere for eksempel kontrollere dataflyt, ivareta sikker konfigurasjon, etablere en sikker IKT-arkitektur. Jeg satte et rødt forbudsskilt over 2.8. Det handler om å beskytte e-post, og det er jo da ikke relevant i denne sammenhengen her. Videre å oppdage og fjerne kjente sårbarhet og trusler. Og det er vel kanskje, som jeg ser det da, en sånn framtidsutfordring av dimensjoner. Når vi er på tilsyn, så får vi godt innblikk i hvilke leverandører som inngår, og det er veldig, veldig stor leverandørmasse en skal holde oversikt over. Det er mange leverandører med forskjellige digitale system og komponenter på generell basis. Og alle disse her programvare og lisenser, og det skal jo, en skal både ha oversikt og en skal kunne oppdatere sårbarheten for å holde systemet sikkert. Og hvis den ikke kan oppdatere sårbarheten, så må en sikre det på annen vis. For eksempel skjerme det i en sikker zone. Det siste er å håndtere og gjenopprette. Og da er vi over på dette her med komplekse system med ulik klasse. Den logiske sikringen, så IKT-sikkerhet eller cybersikkerhet, den skal være da i henhold til de tilkoblede anleggene med høyest klassifisering.
Så det betyr at hvis det er et system som består av forskjellige system som kommuniserer og deler data, så må en da sikre i henhold til det viktigste systemet. Og forskriften er jo bygd opp sånn at kravene blir strengere til høyere klasser på anlegget. Anlegg skal videre beskyttes for påvirkning fra punkt på sambandsvei, samt beskyttes for påvirkning fra andre lokasjoner. Kraftberedskapsforskriften er jo en beredskapsforskrift, men den inneholder både krav til forebyggende sikring, til risikostyring og til beredskap. Og når det gjelder beredskap for svikt i driftskontrollsystemet, så står det da i paragraf 7-8. Der står at virksomheten skal ha beredskap og forberedte tiltak for fortsatt drift av anlegg med svikt i driftskontrollsystemet. Hvis dere husker litt tilbake, så handler det om overvåkning og styring og så videre, og at lokalkontrollanlegg og digital stasjon, det er jo en del ut av dette her driftskontrollsystemet. Så vil jeg også minne om paragraf 714d, altså utilgjengelig driftssentral. Og hvis driftssentralen skulle bli utilgjengelig, så skal virksomhetene kunne betjene og manuelt styre anlegg som inngår i virksomhetens driftskontrollsystem. Og her kan det jo også ligge en utfordring. Men dette her er jo da en problemstilling som bør takes opp i risikovurderingen. I tillegg skal virksomheten ha planer for alternativ drift dersom driftssentralen blir utilgjengelig over lengre tid. Det kravet her, det gjelder da for anlegg i klasse 2 og 3. Så det ble sikkert litt masse dette her, men hva gjør en i praksis for å etterleve kravet? Jo, for det første, skaff oversikt og ha orden i dokumentasjon. Forstå systemet. Dernest, undersøk hvor data flyter. Så kan en gå i gang med risikovurdering. Og da er det viktig å huske å minimere risikoen. Bruk da sikkerhetsrammeverk og standarder som utgangspunkt for sikringsarbeidet. Der finner dere mer veiledning. Ha fungerende beredskap og også kompetanse for manuell drift. Og til sist, utvikle og vedlikehold relevant kompetanse og kapasitet for beredskap og drift i ekstraordinære situasjoner. Vi har vært veldig privilegiert i Norge og har veldig, veldig høy leveringspålitelighet, 99,99%. Med de ambisjoner og sånn som er skissert fremover ut av offentlige utvalg og så videre, så kan jo den situasjonen der komme under press, og beredskap blir desto viktigere. Så digital stasjon, det er stasjon pluss digital signalering og kommunikasjon. Det ble mange krav. Det er enda flere i beredskapsforskriften. Jeg har dessverre ikke tid til å gå gjennom alt her, men veilederen vår gir flere svar. Der har vi også henvist til NEC-standarder og andre standarder. Hvis dere skulle bli frustrert, så er vi her for dere, så da er det bare å ta kontakt. Takk for at dere hørte på. Tusen takk, Janne. Det har kommet spørsmål, så bare bli sittende. Takk for at du har stilt opp og tatt en såpass overordnet gjennomgang av de viktige punktene i kraftberedskapsforskriften. Skal vi se. Vi har et spørsmål. Vil NIS 2 som kommer i 2024 påvirke krav til de digitale stasjonene, både for de som leverer og de som drifter? Kan du kommentere på det? Ja, NIS 2 har krav til leverandører. Du kan si at kraftberedskapsforskriften dekker i stor grad NIS 2-kravene. Men ikke på sett alle områder. Vi har ikke krav til leverandører. Nei. Men det er da inne i forslaget til NIS 2-regulering. Både krav til risikovurdering og sikkerhet.
Akkurat. Så det kan påvirke de som ikke er underlagt vår forskrift. Vi er ikke ferdige også å vurdere om det er noen deler av NIS 2 som kan bli aktuelt, men norsk kraftforsyning er i så stor grad i utgangspunktet da regulert, at det er mest sannsynlig dekket. Så det er ett forhold da, og det er når det gjelder styring av for eksempel vindparker og solparker, som der er ikke på boenheter. Men det stilte jeg spørsmål til en fra kommisjonen på forrige vekke, om de blir underlagt og visst to, og denne her network code på cybersecurity. Så de blir jo da underlagt network code for cybersecurity. Og det gjelder også hvis den drifter elbilladere i stor utstrekning, altså grensekryssende markedstransaksjon. Før vi tar det aller siste spørsmålet, som jeg tenker Steinar skal få lov til å svare på, så for å forberede han, så skal vi bare si at her ligger nok en gang linken til NEC860, som jeg har gitt et nummer, digital stasjon, er en samling som flere har nevnt, som vi har nevnt, nyttig oppslagsverk, den må ikke leses hele, naturlig nok, det er alt for mange sider, men det finnes god informasjon. Deltakelse i standardiseringskomiteene våre, spesielt de to vi har nevnt, 1338, elmålsystemer og måltransformatorer, som Steinar Finnes er komiteansvarlig for, komiteleder. Og NK57, informasjonsforvaltning for kraftsystemet, der er Morten Småstuen leder, han er ansatt i Statnett. Det er to steder det går an å delta for å få tilgang til et litt større nettverk innenfor det området her, og muligheten til å påvirke standardene og bidra og ha gode faglige diskusjoner. Da, Steinar, skal vi se på det ene spørsmålet som jeg tenkte vi sannsynligvis burde kunne ha helt til slutt som en sånn rosin i pølsa. Og det er Idar som har stilt spørsmålet, hvis du er med oss, Steinar. Ja, jeg er med. Det er Idar fra Linja som har spurt et spørsmål her. Ja, kunne du telle? Jeg finner den om digital utkommando til effektbryter. Nei, det var sikkert ikke den med. Nei, men jeg kan ta oss. Det er den om RMS-verdiene her. Ja, riktig. Det var den jeg tenkte. Ja. Hele skal jeg lese det? Ja, energimåling, om en går over fra energimåling av momentanverdier til energimåling av RMS-verdier, så vil kravet til samplingsfrekvens og tidssynkronisering kunne reduseres betydelig, står det her som et spørsmålstegn da. Ja. Den ene begrensningen er nok at man er mer eller mindre avhengig av å bruke momentane verdier, for dette hele systemet med sample values bygger jo nettopp på det at man sampler 4 kHz eller 14,4 kHz og har en kalkulasjon i måleren basert på det. Og så er det sånn at hvis man skulle bruke RMS-verdier, så må man likevel sample for å beregne de RMS-verdiene av strøm og spenning. Så jeg tror ikke at det, jeg har heller ikke sett den måten å måle på. Sånn at jeg tror ikke det å bruke RMS-verdier vil bli aktuelt, fordi at man er bedt opp gjennom standarden og kan vi si selve forutsetningen av prinsippene for hvordan det her skal fungere. Takk for det.
Vi rekker et fra Geir også. Han hadde et godbit her, han. Hvor tenker du at hovedutfordringen ligger angående digital måling? Lover, regler, teknologi, kultur, kunnskap, standarder. Hvor bør vi sette inn trøkket? Det var fra... Det var fra ja, Geir Norvik, ja. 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 Jeg så spørsmålet, og det nok litt over hele fjøla. Altså, man må jobbe på flere områder som lover, regler, teknologi, kultur, kunnskap og standarder her. Men at det, for å lykkes med her, så tror jeg kompetanse faktisk talt er viktig å bygge. Det er vanskelig å se at man klarer å løse det her uten å ha god kompetanse. Og så må man selvfølgelig ha de andre komponentene her også. Jeg tenker også at kanskje er det litt spennende å se hvordan vil leverandørmarkedet utvikle seg. Vil de respondere på kalle norske krav, eller vil de... Det blir spennende å se. Det er selvfølgelig en stor fordel om vi får til en enighet i internasjonalt om hvordan kravene skal være, sånn at vi gjennom for eksempel bruk av standarder automatisk får implementert god måling i de her digitale stasjonene. Men det er en del usikkerhetsfaktorer, altså det er det jo. Men det er vilje som er det store spørsmålet. Det er løsbart. Ja. Tusen takk, Steinar. Tusen takk til dere alle som har sett på og hørt på. Til de dere kjenner som da ikke fikk tid, så er det bare å dele opptaket som dere får. Det har vært ganske god deltakelse gjennom hele webinaret vårt. Godt over 400 påmeldte i dag, og det setter vi veldig stor pris på. Håper at det er et lite bidrag til kompetansebygginga som er helt nødvendig. Og vi håper med det at vi har fått satt lys på det, og så får dere som sagt tilsendt opptak og presentasjoner. Og takk for i dag, alle sammen. Takk for nå.